Vi bruker både Easy Publish som CMS for nettløsningen vår, og så vi jo nå ganske ferske på Easy Email, Net Results, ja. Som da løsning for marketing automation. Ja. Så vi håper skal samspille godt med CMS vårt. Nei, jeg føler at endelig så blir også webredaktørene tatt litt på alvor I forhold til utviklingen av CMS. Det ikke bare teknikerne som blir tilgodesett for utviklingen. Jeg har jo hatt en tanke og en ambisjon om at en dag så får vi et CMS som gjør at vi kan publisere innhold I alle kanaler. Dette kanskje et veldig riktig skritt I den retningen. Det blir spennende å se da om vi kan strekke oss mot visjonen om at dette etter hvert også kan publisere I andre medier.